nå kommer det flyr, ropte jeg da jeg først sa til dem da. Og så så jeg bare på flyet på SMS-en. 11 år gamle Peder var tilfeldigvis ute for å hente inn posten da han så de tyske bombeflyene komme. Jeg så dem hele veien fra langt vest her, så så jeg så kom i slik flygging i slik trekant. Ja, et litt før og så var to litt ut på her siden, litt etter. Bak flyet steg røyken fra Elverum sentrum som lå i ruiner. Den var fløg lågt, fryktelig lågt. Det var ikke mer enn 200-300 meter oppå dem. Jeg hørte flyturen og fikk se flyet og skrek. Da åtte seg som satt oppe i antar sin her om at nå kom det flyr på huset der. Satte tre mann som hadde sikt ned i svingene der, så de kom for å se og kontrollere dem som kom veien. Ja, de ringte da på telefonen, eller hadde telefonforbindelse med Nybergsund gjennom Tørberget. På telefonsentralen i Tørberget sitter Helene Sveen, som er tanta til Peder. Og tilfeldighetene vil ha det til at akkurat da var hun i kontakt med statsråd Hjelmtveit i Nybergsund. Da Hjelmtveit hører om de tyske flyene, hiver han seg rundt og bruker bilhornet som flyalarm. Kongen og hans følge stormer ut fra turiststasjonen og mot et skogholt. Så faller bombene. Jeg tenkte bare på at de kom dit og skulle mot Nybergsund og bombe der alt. Og det var resultatet da. Og det passert her, så var det ikke lenge før det hørte smella øst i her, ja. Og fikk se det sto opp svart røk over ved Nybergsund.